Sigbjørn Johnsen, det var inspirerende å treffe deg her i dag, her i Brumunddal. Og interessant å høre at du har vært med i kampen mot atomvåpen i dine yngre dager. Og kan du fortelle litt om det, og hva syns du på fremtiden? Tusen takk for at vi fikk møte i Toru. Det var flott å gjøre det, og nå ønsker jeg en god tur videre innover i den flotte Hedmarken. Nei, altså, jeg har alltid vært engasjert i fredsarbeid og kampen mot atomvåpen. Har jo vært en del av det, og en må jo aldri la seg fortvile over det som skjer. En må alltid ha et håp, og så lenge en klarer å gå i riktig retning, så er det bra. Men det har vært en del tendenser nå den siste tida som kan tyde på at det har vært litt stille, men da trenger vi slike folk som deg, som har et engasjement. Vi må holde engasjementet varmt, selv om og det går aldri ut på alder, har jeg følt ut da. Så det blir nok litt om, kanskje så vender jeg litt mer tilbake til mine radikale røtter når jeg kommer til sans og samling. Men du sa noe fint om dette.